Hallo alle sammen, og velkommen til DVTV. Her uka er det verdenuke, som er et veldig interessant tema. Så her uka valgte jeg bucketlist, fordi jeg skal liksom si ting til dere som jeg skal gjøre i verden før jeg dør. Jeg har da 5 punkter til dere nå, så let's go! Nummer 1, det er å kjøre E6 mine. Det er egentlig bare inside joke, så ingen kjenner til å skjønne hele greia E6, liksom. E6 ligger rett ned om gaten min her. Men drømmen er da at jeg og Ine skal kjøre den sammen. Mens vi er på E6 av det er, selvfølgelig. Han kjører E6 venstre. Nummer 2, det er å sitte i bilen der In My Mom's Car blir spilt inn. Dette skal også Ine gjøre sammen. I'm in my mom's car. Broom, broom. Get out of my car! Det neste er å løpe et maraton. Eller ikke. Og nummer 4, det er å ri. Jeg vet ikke om dere vet her, men jeg er ganske redd hester. Rett og slett fordi jeg har aldri ridd før. Jeg har aldri liksom vært så veldig nær en hest, fordi de er litt sånn skummel. Og det siste punktet, det er å hoppe i et basseng fullt av whipped cream. Hvorfor, det er ikke sikkert, men det er egentlig ikke spørsmålet ditt. Hvorfor ikke spørsmålet ditt? Etter jeg spilte litt Messi Disney Theme Song Challenge med Ine, der vi dynket hverandre i whipped cream, så høres det litt sånn mindre fristende ut, men samtidig høres det bare dritartig ut. Jeg har blitt traumatisert for krem etter den videoen, og ja, det er sånn jeg føler om whipped cream akkurat nå, men tenk hvor fett da, bare fylle hele bassenget med whipped cream, så bare hoppe ned i det. Så det var 5 av tingene som stod på min bucketlist. Hvis du likte videoen, gi det et thumbs up hvis du gjorde det. Så snakkes vi neste fredag. All that's left is a window to my soul. Come and get it.